Vi har latt oss blende av å samtale med ChatGPT. Men er egentlig kunstig intelligens bare for oss mennesker? Eller spiller den en rolle også for alle ting som er koblet til? Hva betyr egentlig dette for alle sensorer, målere, pumper, brytere og alt annet som vi enten har eller er i ferd med å koble opp på nett? Man sier at hvis AI og kunstig intelligens er motoren i det neste nye, så er data drivstoffet. Ingenting samler sanntidsdata mer effektivt enn alle disse dingsene som har kommet på nett. Spørsmålet er hvordan vi kan samle og hvordan vi kan utnytte og skape verdi med disse dataene, og hva det betyr for konkurransekraft og verdiskapning for norske bedrifter. Dette er bakteppet bak dagens frokostseminar i regi av Computewell, som skal handle om nettopp IoT, skytjenester og kunstig intelligens. Vi har et spennende program som spenner fra et fugleperspektiv på norsk næringsliv. Vi har et selskap som er spesialister på denne teknologien og har lang fartstid, og til en teknologikjempe som har alt fra kontorstøtte til komplett teknologistack i skyen, og som på toppen av det hele har kjøpt selskapet OpenAI, som startet det hele. Vi snakker selvfølgelig om Microsoft. Jeg er Anders Løvøy og er til vanlig ansvarlig redaktør i Computewell Norge. Jeg skal forhåpentligvis lose dere trygt gjennom denne formiddagen. Vi holder på fram til litt før 10:30. Dersom noen har spørsmål underveis, ikke brenn inne med det. Det er en chatfunksjon til høyre på skjermen som dere kan benytte og sende inn spørsmål. De vil da gjennom all teknologi komme til meg. Så tar vi de spørsmålene vi får tid til etter hver foredragsholder. Da er det egentlig vi har kommet dit at det bare er å finne fram kaffekoppen og sette seg godt til rette, for da setter vi rett og slett i gang. Og det vi skal starte med er å se på kombinasjonen av hva tingenes internett, skyen og kunstig intelligens betyr for norske bedrifter og norsk næringsliv. Hva er mulighetsrommet? Er vi flinke nok som norske virksomheter til å ta mulighetene i bruk? For å hjelpe oss med å forstå dette er vi så heldige at vi har med oss Jo Eikeland Roald, som er leder for teknologipolitikk i Abelia. Så vær så god, Jo. Takk for det, Anders, og takk for invitasjonen. Dette er jo et, som Anders er inne på, utrolig viktig felt for verden og for Norge. Og da jeg ble spurt om å si litt om det, så hadde jeg lyst til å gå litt tilbake igjen og ta det fugleperspektivet for å se på hva er det dette, hvorfor er det viktig for oss. Fordi teknologi handler i bunn og grunn om å sette oss i stand til å utvikle samfunnet vårt. Altså det handler om omstilling, og det handler om å bygge omstillingskraft. Og det er noe vi i Abelia er opptatt av. Jeg skal si ett ord om Abelia først. Fordi vi er foreningen for kunnskaps- og teknologibedrifter, altså de som flytter verden framover ved hjelp av kunnskap, forskning, innovasjon og teknologi. Og bruk av teknologi. Og jeg er veldig glad for at vi, begge de bedriftene som vi hører etter her, er medlemmer hos oss. For vi er jo veldig glad i å tenke på at de som organiserer seg hos oss, de er med og løser problemer for verden. Og vi skal ta litt det perspektivet nå på morgenkvisten her i dag. Vi i Norge så er vi jo glad i å snakke oss om oss selv som en nasjon som er bygget på naturressurser. Vi har fantastisk natur. Vi har
store både vannkraftressurser, men også selvfølgelig olje og gass. Men det er jo faktisk sånn at det som skaper verdi ut av disse naturressursene, det er vår evne til å ta i bruk teknologi. Så vi vil jo si at det er viktig at vi snur på det og snakker om at vi er faktisk en teknologinasjon, og det må vi fortsette å være. Det er særlig viktig i det bildet som vi nå møter. Anders var inne på noen av de store mulighetene knyttet til teknologi. Med IoT, med skyteknologi, med hvordan det skaper grobunn for AI, hvordan vi nå kan gjøre mye mer avanserte dataoperasjoner nærmere der hvor ting skjer. Hvordan vi kan robotisere og bygge autonome systemer i mye større grad, men vi har samtidig en klimakrise som vi må håndtere. Vi har epidemier som vi har sett de siste årene, og vi har økende geopolitisk uro. Så en perfekt storm, ja, det er kanskje også en perfekt storm for noe som krever nye løsninger. Derfor så er jo dette med omstilling viktig. Vi snakker mye om grønt skifte i Norge, men dette skiftet må altså være både grønt og digitalt, dersom vi skal klare å løse de virkelig store utfordringene for vårt land. Regjeringen ser jo ganske jevnlig på og prøver å holde oversikt over de store utfordringene som Norge møter. Vi har hatt et par kommisjoner som har sett på nettopp det det siste året. To særlig viktige er peke på to gap som vi trenger å fylle, og som vi trenger å bruke teknologi for å løse. Det andre handler om at vi blir flere og flere eldre. Antallet arbeidsføre i Norge blir færre og færre. En av tre må snart jobbe i helse- og omsorgssektoren, dersom vi ikke bruker teknologi nettopp for å løse disse utfordringene. Det samme kan vi si om energi, eller det store kraftløftet som vi trenger. Ja, vi trenger å sette i gang produksjon av mer fornybar energi, men vi må også sørge for at vi bruker den energien vi har på en mest mulig effektiv måte, og her har vi mye å gå på. Fordi vi kommer til å få et mindre kraftoverskudd i de årene som kommer. Så snakker vi ofte om at okay, det er et stort skifte som må til. Det er dobbelt vanskelig for Norge, av den enkle grunnen at det som har skapt klimautfordringene, nemlig utslipp av karbon, forbruk av fossile brensler, det er også noe av det som verden må slutte med. Energitransisjonen betyr at vi må slutte å kjøpe det som vi tjener aller, aller mest penger på. Så for Norge så er det dobbelt vanskelig. Vi må både legge om energibruken, men vi må også finne nye næringer og bygge vår vekst og velstand på. Så det er nå vi trenger å bygge denne omstillingskraften. Det er nå vi trenger å ta i bruk teknologien som virkelig kan ta oss i en grønnere og mer digital retning. Så pleier vi av og til å vise denne boksen her, fordi vi lener oss litt grann tilbake i Norge, og vi tenker at, og i hvert fall på det politiske plan, mener vi, så lener vi oss tilbake og ser på Norge som primært en sardinboks. Norsk næringsliv som en sardinboks. Fisk, olje, aluminium, det er det vi driver med. Alt annet er litt sånn pynt på siden. Det funker ikke lenger. Så denne sardinboksøkonomien som vi har vært vant til å legge til rette for, og primært dytte fram, den må vi nå supplere med nye næringer. Og det krever noen store løft. Vi har blitt rike av denne sardinboksøkonomien nettopp ved hjelp av vår evne til å ta i bruk ny kunnskap, ny teknologi. Men nå må vi ta det neste steget. Vi må ta noen nye tøffe bets på det. Og så er det jo sånn at vi som verdens rikeste land er i en og verdens likeste land, og et land med veldig stor digital kompetanse. Et land som siden Brundtland-kommisjonen på tidlig 90-tallet har snakket om bærekraftig omstilling.
Hvis ikke vi klarer å ta disse grepene før det for sent, hvem det da som skal gjøre det? Vidar Helgesen ledet nettopp et utvalg som så nettopp på hvilket ansvar det som hviler på Norge når vi nå blir så rike som vi blir på alle de krisene som vi står i. Og det handler blant annet om at de peker blant annet på at vi har faktisk et ansvar for å gå foran. Det er veldig få andre land som har den samme muligheten som oss til å virkelig eksperimentere med de nye løsningene. Så det sånn at Abelia er opptatt av omstilling. Vi måler omstillingsevnen i Norge hvert eneste år. Det gjorde vi for 8. gang nå i år og la fram i august i det vi kaller for omstillingsbarometret. Og jeg kan vel si mørkt, at denne omstillingsevnen vår, denne omstillingsprosessen vår, den går litt på tomgang. Hvis vi ser litt mer spesifikt på hva det betyr, omstillingsbarometret måler Norge relativt til verdens mest innovative økonomier. Og det er naturlig at vi sammenligner oss med de aller beste, ref poenget med Gro Harlem Brundtland og bærekraftig omstilling. Men relativt til disse så underinvesterer vi nå på en rekke viktige områder. Så også mange av dere som jobber i tech-sektoren kjenner til, så mangler vi høykompetent arbeidskraft. Vi har mindre risikokapital, og vi har for få motiverte entreprenører enn for eksempel våre naboland. Så det også en ting, vi bruker mindre muliggjørende teknologi i Norge, og det er en stor bekymring, og det bør være en bekymring for alle som sitter her, men dere sitter også med noen av løsningene på akkurat det. Så har vi ganske svake insentiver, vi bruker ikke grønne skatter eller avgifter like aggressivt som vi kanskje burde ha gjort. Og vi har en næringsstruktur som, hvis du tenker på denne sardinboksen, ikke er bærekraftig. Vi er for avhengig av hvor vi har gått før, såkalt stiavhengig, og vi må begynne å tenke bredere. Så vi, for å låne Gro en gang til, og jeg var 10 år at hun holdt denne nyttårstalen, det nå 30 år siden, da introduserte hun dette begrepet om at det typisk norsk å være god. Men omstillingsbarometret viser oss jo at det faktisk typisk norsk å være middelmådig. Vi beveger oss på en måte helt på midt på tre innenfor de viktige områdene her. Vi kan kanskje tenke at okay, det er greit å ha et hvileskjær innimellom, men dette er også et mønster som vi ser over de siste 8 årene. Og det er klart at når pilene peker nedover i så lang tid, så begynner vi å få et problem. La oss se spesielt på, og jeg har ikke tenkt å gå gjennom alle detaljene her, men innenfor kompetanse så vet vi at vi har for få med virkelig den høye master- og PhD-kompetansen. Innenfor innovasjon og entreprenørskap så vet vi det ganske lett å starte bedrifter i Norge, men det alt for få som faktisk gjør det. Det handler jo om at folk kanskje søker seg til sikrere løsninger, sikrere roller, i en tid med mye geopolitisk uro og mye makroutfordringer. Men vi er jo også heldige i Norge at det er mulig å faktisk søke seg til trygge sektorer, trygge jobber. Og det siste, og det kanskje det vi bør bore litt mer i, hvorfor gjør vi det under snittet på bruk av teknologi? Et land som er så godt skodd for å bruke og ta i, for å investere i muliggjørende teknologi og for å ta i bruk muliggjørende teknologi. Her trenger vi å forbedre oss. For det er fortsatt teknologien vi skal leve av. Og hvis vi da tenker, ok, dette er en sektor, og dette har vi vært opptatt av, å prøve å tallfeste hvor viktig er egentlig tech-sektoren i Norge. Vi mener at det er underkommunisert hvor sentral den er. Den er viktig for å omstille de store sardinboksnæringene våre. Men det er også viktig for å skape ny næring.
Og vi ser jo det, at det det kommer utrolig mye spennende ut fra norsk tech-sektor. Her fire eksempler som nettopp kombinerer dette med grønn og digital omstilling. Landbruksroboten Thorvald, som Saga Robotics bygger, som jo løser en god del problemer i landbrukssektoren. Dette med å fjerne udyr, fjerne infeksjoner fra planter, særlig fra jordbær og vinplanter, ved å lyse på dem med UV-lys. Og det gjør den da i døgnkontinuerlig, kan gjøre også om natten. Og det sparer utrolig mye ressurser, og det sparer ikke minst sprøytemidler i landbruket. Vi har Norwegian Mycelium, som jo omsetter norsk forskning til nye løsninger for mat, nye løsninger for medisiner, ved å finne ut hvordan man kan bruke sopp på nye måter. Vi har eSmart Systems, som jo springer ut av et forskningsmiljø i Halden, og systemet rundt IFE, som jo både har vært med å skape den nordiske kraftbørsen, og miljøet bak der har vært med på det. Den kunnskapen, tech-know-howen, har de tatt videre til å bygge avanserte autonome overvåkningssystemer for kraftsektoren, og kan blant annet overvåke kraftlinjer ved hjelp av droner. Og det siste eksempelet er jo Sensorita, som er et oppstartsselskap som veldig mange snakker om, nettopp fordi at de bruker IoT-teknologi for å kjenne etter hvor fulle søppelkonteinere er, og at avfallsselskapet da kan optimalisere sine kjøreruter basert på hvor er det trengs å tømmes, ikke at det skal tømmes overalt. Så det skjer masse spennende. Tech-sektoren i Norge omfatter nesten 11 000 mennesker, nesten 11 000 bedrifter og 110 000 mennesker. Og det er faktisk blant de største sektorene vi har i dette landet. Det skaper høy verdi, og det øker verdien av de næringene som vi har. Så er det også sånn at innenfor tech så ansettes det mange. Mange av dere kjenner til dette, kjenner det på kroppen også. Men altså vokser betydelig raskere enn de nesten alle andre næringer i Norge. Det viser jo en underliggende tro på at denne sektoren, og en underliggende vekstkraft i denne sektoren, vi trenger virkelig flere folk. Men det er vel og bra. Men det er noe sånn at i alle sammenligninger så er det veldig viktig å sammenligne seg med Sverige. Det gjør vi også her, og her ser ikke den sammenligningen så god ut som vi kanskje skulle ønske oss. Mange kjenner Spotify og vet hva slags miljø det springer ut av. Og det er jo akkurat et sånt miljø som gjør at Sveriges IT-sektor er både Sveriges IT-eksport er betydelig større. Og når vi sammenligner her, så sammenligner vi med norsk fastlandseksport. Tar vi oljeservice og den type ting inn her, så blir dette noe snudd rundt. Men vi trenger å se på hvordan er det Norge gjør det som fastlandsøkonomi. Og her, på akkurat samme måte, hvis man ser på da IT-sektoren relativt andre sektorer i Norge, så kan man jo forstå hvorfor vi faller bak på denne eksportkonkurransen med Sverige. Fordi at vår IT-sektor er uforholdsmessig liten i forhold til veldig mange land som vi liker å sammenligne oss med, og land som vi vet driver frem og legger grunnlaget for mange nye oppstartsvirksomheter. Så da må man jo kanskje snakke om elefanten i rommet. Det er jo rett og slett sånn at oljebransjen, for alt det positive det har betydd for oss, så er det nå en hemsko for at vi klarer å virkelig sette fart på tech-utviklingen i veldig mange andre sektorer. Ja, oljebransjen er fantastisk flink på å optimalisere sin drift, investerer voldsomt både i forskning og kunnskap og i teknologi. Men det er viktig at vi ikke nå
fortsetter å bare bygge vår kompetanse innenfor det å produsere fossile brennstoff. Vi må begynne å styre mer av våre talenter i den retningen som er bærekraftig og digital. Og her er det jo bare et eksempel fra da oljeprisen falt i 2014, så ser vi at selskapsetableringen blant high-tech-selskaper i Norge, de som virkelig trenger tunge ingeniører, går opp 30% i det oljebransjen avgir en god del hoder, som dere ser av den rosa grafen her. Dette er selvfølgelig veldig krevende for veldig mange av de som står i dette, men vi ser jo at flinke folk, de finner nye og mer bærekraftige jobber når det trengs. Så vet vi også at tech-bedrifter er de som vokser raskest. De vokser raskere enn andre. Og dette er egentlig bare for å tenke på, okay, hva skal vi satse på hvis vi ikke skal satse på disse sardinboksøkonomiene? Jo, det er teknologi som er det vi må bygge videre på. Men så er det jo dessverre sånn at norske bedrifter sitter på gjæret. Norske bedrifter nøler når det kommer til å ta i bruk ny teknologi. Det viser omstillingsbarometret vårt, og det viser også de medlemsundersøkelsene vi gjør i Abelia. Dette er fra en relativt fersk undersøkelse i september. Og da hadde jo norske bedrifter hatt i hvert fall 9 måneder på å tenke på hvordan man skulle forholde seg til både generativ AI og andre ting. Men det er relativt få som bruker det, ca. 15%. 83% sier nei. Og dette er en stor bekymring for oss. For det er jo sånn at digitalisering kan både gjøre konkurransefortrinn mindre varige. Det er lettere nå å kjøpe hyllevare og applisere det. Din konkurrent kan fort gjøre det samme som deg. Men digitalisering kan også gjøre konkurransefortrinn mer varige ved at man bygger unik kompetanse for å ta det i bruk. Bygger data, bygger nettverkseffekter, og nettopp da lykkes med å bygge en langvarig konkurransekraft. Altså denne omstillingskraften som jeg sa innledningsvis. Så hva må næringslivet gjøre? Vel, tre eller kanskje 4 råd. Det første er å eksperimentere med ny teknologi. For mange bedrifter sitter og vil ikke ta den risikoen, har ikke kompetansen kanskje, eller har ikke ork, eller synes det er for vanskelig å finne fram i de støtteordningene som finnes. De finnes, og om ikke de finnes, så krev dem. Det andre handler om å samarbeide. Vi må samarbeide når vi kan, og konkurrere når vi må. Det er en god norsk tradisjon som vi har tjent oss veldig mange år. Vi ser nå hvordan Vipps ikke tenker bare Norge, men de tenker Europa når de snakker om betaling. Det bygger på tunge teknologiinvesteringer som er gjort i Norge for mange år siden, og som vi nå klarer å kapitalisere på. Og så er det jo selvfølgelig å bygge komplementære ressurser, som jeg var inne på. For å virkelig bygge denne konkurransekraften gjennom digitalisering, så må vi bruke fagkunnskapen, foredle den fagkunnskapen, og sørge for at det vi kan er ikke noe som kan kjøpes på en hylle, men noe som er unikt for oss. Og så til slutt, kreve en aktiv tech-politikk. Det er mye snakk om en aktiv næringspolitikk om dagen, men vi trenger en aktiv tech-politikk som sørger for at denne sektoren lykkes, at denne sektoren får til det den trenger. Og dette er jo blant våre store kampsaker. Dette er noe av det vi kommer til å også argumentere for, både overfor næringsministeren, men også overfor alle de andre ministerne som er berørt av digitalisering i tiden fremover. Det er nå programmene for stortingsvalg og den type ting bygges. Så dette er et viktig krav, og det trenger politikeren å høre nå. Takk for meg. Takk skal du ha. Jo, vi har tid til et par spørsmål.
Jeg vet at chatboksen dukte opp litt sent i feeden. Jeg håper ikke det gjør at noen brenner inn med spørsmål. Uansett, du sier at, eller omstillingsbarometret viser at vi er litt trege med å ta i bruk ny teknologi. Hvorfor tror du, hva er årsaksforholdene til det? Har vi det for godt, rett og slett? Jeg tror, altså, det er flere ting, men jeg tror nok at ikke sant, vi har forskjellen på Norge og Sverige, for eksempel, er jo at Sverige har mange store industribedrifter som jo så de har en annen næringsstruktur, så det er ikke alle våre virksomheter som er like klare for digitalisering, selv om jeg ser utrolig mye spennende som skjer i sjømat, optimalisering som skjer innenfor aluminium, og for så vidt i oljebransjen, ikke sant? Det kommer. Men vi konsumeres jo litt, ikke sant? All kompetansen vi har konsumeres av disse tre store. De kan bli veldig gode på det de kan der, men vi får ikke opp den store, hva skal jeg si, det store grosset av nye bedrifter, og sørge for at de lykkes. Og det er der vi må gjøre mer, og det er der jeg tror at for eksempel Sveriges næringsstruktur da, hjelper dem, fordi de driver rett og slett med flere ting. Mm. Og så trenger vi å få en type Spotify, en stor, tung teknologisuksess også i Norge, som vi klarer å kapitalisere på. Ikke som skjedde med mobil, at Sverige og Finland klarte å bygge opp noe, mens vi ikke fikk til. Ja, det kan man jo kanskje si. Jeg har jobbet mange år i Telenor, så noen vil jo si at det er noe å eksportere, for å si det sånn, men det er klart at Sverige har jo klart å omsette det til en tung teknologivirksomhet som går langt utover det å operere mobilnett. Og det er klart at det må man jo rett og slett være ganske imponert over. Og vi kan helt sikkert lære ganske mye fra hvordan svenskene og danskene tenker rundt eksport av teknologi og utvikle det. Takk skal du ha. Vi skal gå videre i programmet. Nå skal vi høre fra, skal vi bevege oss litt fra fugleperspektiv, gått ned på bakken, og få høre fra noen av de virkelig spesialistene på dette området. KOM4 er nettopp det, spesialister på IoT. De har 10 års erfaring og fartstid på feltet, og har jobbet seg opp til en ledende posisjon på det norske markedet. De skal hjelpe oss med å forstå bedre mulighetsrommet fra et teknologisk perspektiv. Hva finnes i dag, og hva kommer rundt hjørnet? Hvordan ser fremtiden ut, sett fra teknologiens perspektiv? Og for å hjelpe oss med det, har vi med oss teknologidirektøren, eller CTO-en, i KOM4, Martin Nord. Velkommen, og vær så god. Sender din. Tusen takk skal du ha. Ja. Da er det ikke helt riktig slide ennå, men det kommer nok. Det er hyggelig å være her, i hvert fall. Og takk til alle dere som har møtt opp for å lære mer om IoT. Vi i KOM4 synes det er veldig gøy at flere interesserer seg for dette feltet. Hvordan er det med disse slidene? Er de på vei? Jeg tror at riktig presentasjon skal være på vei. Nå skal jeg løpe ut og ta et ord med teknikerne. Ja. Jeg kan ta litt om meg selv. Jeg er da teknologidirektør i KOM4. Jeg har hatt den stillingen i 4 år. Før det har jeg 20 års fartstid fra norsk telekombransje. Jobbet med fiberoptikk, IP-nett, mobilnett og spesialisert de siste 4 årene på Internet of Things. Ja, kan snakke litt. Ja, her er slidene. Så første slide. Målet er å gi innsikt i fremtidige trender innen IoT og skytjenester. Kort om meg selv, det har jeg allerede fortalt.
Og da tenkte jeg at det finnes ikke noe bedre måte å starte denne prestasjonen på enn et eksempel på hvordan IoT benyttes innovativt av en innovativ norsk aktør i bransjen, Remora Robotics. Remora ble startet for å adressere en av de mer fundamentale utfordringene som oppdrettsnæringen har, nemlig det å holde en not ren kontinuerlig. De største utfordringene vi har er at vi opererer under tøffe forhold, gjerne langt fra land ute i havet. Komfyra har vært vår partner i å få opp en stabil og god løsning som gir oss tilgang til informasjon og data fra våre enheter. Så eksempelet viser jo det som er typisk for mange IoT-prosjekter. Man har en aktør som ønsker å komme fram med en løsning. Her er eksempelet oppdrettsnæringen. Og de ønsker å optimalisere noe. Her er oppvekstvilkårene for laksen, redusere forurensning og rense merdene. Og de trenger et system for overføre data. Og disse merdene er jo ute i fjorden, og det er opplagt at man ikke kan trekke en fiber dit. Og vår IoT-løsning gir en veldig høy kapasitet, som gjør at de kan følge med og styre manuelt roboter, eller overlate til AI og automatisere de prosessene som faktisk foregår ute i fjorden. Så veldig spennende eksempel på IoT. Vi skal snakke om flere ting nå. Jeg skal prøve å gi et innblikk i IoT-bransjen og Komfyra sin rolle der. Vi skal ta for oss trender, sånn som vi ser i Komfyra. Og vi skal også gå innom hvordan lykkes med et IoT-prosjekt. Til slutt så trekker vi noen konklusjoner basert på dette. Komfyra, vårt mål er å være kundens partner. Og for å være en god partner så må man hjelpe kunden og bidra med kapabiliteter og ressurser. Og våre hovedassets er at vi har tilgang til veldig mange mobilnett i veldig mange land. Vi har også en veldig stor kundereferansebase. Så hvis du kommer til oss med et problem, så har vi typisk vært involvert i lignende problemstillinger. Skala er kjempeviktig i Telekom. Vi eies nå av Wireless Logic, og sammen med gruppen så har vi over 10 millioner IoT-oppkoblinger rundt om i verden. Og Komfyra er store i denne sammenheng, og flere millioner av disse oppkoblingene er i Norge. Vi har kåret globale leder av flere analyseselskaper, og det er på grunn av summen av skala og teknologiske kapabiliteter og ambisjoner fremover. Hvis vi tar et steg tilbake og ser på hva er tingenes internett, IoT eller Internet of Things, så står den skrevet her. I bunn og grunn så er det bare enheter, enkle enheter eller litt mer avanserte, men som alle er i stand til å kommunisere med hverandre eller med systemer sentralt på internett eller i skyen. Så de er ofte utstyrt med en sensor. Det kan være en luftkvalitetsmåler, det kan være et kamera, det er et utall forskjellig sensor, og de er ofte i stand til å gjøre en action basert på signaler fra skyen. For å illustrere hvordan cellular IoT fungerer, altså IoT over mobilnett, så har vi denne plansjen her. Den illustrerer flere eksempler, flere bransjer, hvor alle har kjennetegnet at de har et SIM-kort i seg. De har et modem, de sender signalet over mobilnettet. Det kommer inn i Komfyra sitt kjernenett, og dataene flyter videre til applikasjoner i skyen. Kunden kan jo ikke løpe rundt og konfigurere alle enhetene selv. Det er jo hundrevis, tusenvis og hundretusenvis av enheter for enkelte kunder. Så de bruker da en Connectivity Management Platform, en administrasjonsportal for å administrere abonnementene sine. Og så, da kan de for eksempel velge en Dynamic Data Pool, som gjør at dataforbruket til alle SIM-ene deres spiser av den samme bøtta med data. Og det kan være optimalt for kunden i mange tilfeller, hvor dataforbruk varierer fra enhet til enhet over tid. Vi er til stede i alle bransjer, i Norge og internasjonalt.
Et lite utvalg er listet her. Øverst til venstre, energi. Vi har flere hundre tusen smartmålere som sender strømdata til strømnettoperatøren. I handel så er det alt fra betalingsautorisasjon, men vi ser også trender her mot smart retail, hvor handelopplevelsen, checkout og alt mulig blir mye bedre, basert på at man har kameraer eller roboter i butikkene. Ja, innenfor jordbruk, industri, smarte byer, det er mange ting å optimalisere, som gjør at effektiviteten og kvaliteten øker. Og videre har vi logistikk, kjørebøker på trailere som kjører rundt i Europa, sikkerhet, kameraer, alarmer og e-helse, som jeg kommer tilbake til ganske snart. Vi kan se litt nærmere på prinsippskisse av kommunikasjonen i en ladebil eksempel, hvor det er flere ladeselskaper som tilbyr lading for elbilistene på veien. Så de har hundrevis av ladestasjoner spredt omkring i Norge, Skandinavia og Europa. For at dette skal fungere, må disse ladestasjonene være på nett, enkelt og greit. De må kunne kommunisere med forretningssystemet i skyen. Og det handler om ting som autoriserer betalingen, setter prisen, og også vise om det er ledig plass eller ikke på ladestasjonen. Man kan også reservere kapasitet, slik at bilistene vet at de har en plass når de kommer fram. For å gjøre den kommunikasjonen så er trådløst mobil det beste, altså IoT-konnektivitet. Og da har de typisk en trådløs ruter med et SIM-kort fra Com4, enten ett på stasjonen eller ett i hver lader. Signalene går da til høyre i figuren, altså opp i vårt kjernenett via basestasjonene og så ut på skyen. Men det går også et signal til venstre, og det illustrerer det at ladeselskapet må også ha driftspersonell som er i stand til å nå stasjonene sine over the air. Så der tilbyr vi også den samme trådløse konnektiviteten, og videre kanskje en fiber med en såkalt Cloud Connect, som jeg kommer tilbake til, slik at det er en sikker kommunikasjon også til bedriftens IT-systemer. Sluttbrukeren her er jo elbilistene, og for dem er det mission critical at ladestasjonen er opp og går, at ikke kommunikasjonen stopper opp, for da kommer de kanskje med nesten tomt batteri og kommer seg ikke videre. Så dette er et eksempel på at denne tjenesten må bare fungere. Et annet eksempel på en vertikal er e-helse. Nok så enkelt, men veldig viktig eksempel innenfor elektronisk medisineringsstøtte. Dignio, en partner av oss, har et produkt som kalles Pilli, og gjør at pasientene får et varsel når medisin skal tas, og riktig dose tilgjengeliggjøres. Det er jo veldig bra, det er ikke alle pasienter som kanskje husker det. Og dersom pasienten glemmer å ta medisinen sin, så går det et varsel tilbake til Dignios helseplattform. Når man tar med seg at dette er et mobilprodukt, pasienten skal kunne ha det med seg på reise, på hytta og så videre, så skjønner man at kommunikasjonen må være trådløs og mobil. Og i dette produktet så er det da et SIM-kort fra Com4 som sørger for den kommunikasjonen. Helsedata er jo sensitivt, så dette går i et privat nett som gjør at ingen andre har tilgang til den informasjonen. Og i dette prosjektet, som i flere andre, så for at det skal lykkes, så er det viktig at man har en god IoT-kommunikasjonspartner, og da handler det om å være behjelpelig og bidra i prosjektfasen, men også i driftsfasen, kunne yte en god support hvis problemer oppstår eller kunne ha spørsmål. Hvis vi ser litt på trender fremover, så er det sånn at IoT det handler om skala. Det er en enormt antall enheter rundt om i verden, og det er stor vekst. Analytikere mener nå at vi har passert 2,9 milliarder oppkoblede IoT-enheter. De fleste av de er i Kina, men veldig mange også i den vestlige verden. Markedet for konnektiviteten er 65 milliarder kroner.
Og det er jo et enormt tall, men vi mener jo at den største verdiskapningen her skjer jo kanskje utenfor selve konnektiviteten. For disse IoT-løsningene inngår i produkter og tjenester som bidrar med enorm verdiskapning. Bedriftene kan lansere nye tjenester. Dette viser seg i aksjonærverdi og nye arbeidsplasser. Sluttbrukere får en hverdag som flyter. Ting går bedre hvis det er en sanntidskommunikasjon mellom for eksempel ladestasjonen og forretningssystemet sin. Og samfunnet som helhet får hjelp av IoT til å løse viktige utfordringer vi står overfor. Et eksempel er jo da bærekraft. Jo var innom Sensorita, og det kan man også lese mer om på en av våre case-studier. Men da ser man at IoT er et viktig element i en løsning som bidrar til optimalisering av avfallshåndtering. Så det er veldig spennende. Så vi har kommet langt innenfor IoT, men utviklingen går bare videre. Behovene fra samfunnet, bedriftene, kundene våre og selve teknologiutviklingen driver oss videre. Noe vi synes er kjempespennende i disse dager, det er jo kombinasjonen av kunstig intelligens, tingenes internett og skytjenester. Vi synes det er en kraftsterk kombinasjon. Det er mange use cases av typen Operation of Technology, eller OT, hvor man automatiserer og optimaliserer den fysiske verden. Så man har først sensorer i den fysiske verden, for eksempel kameraer som overvåker trafikkbildet i en by. Man overfører data til skyen, man prosesserer der, gjerne ved hjelp av kunstig intelligens, og så sender man styringssignaler tilbake i den fysiske verden, altså regulerer fartsgrenser, styrer rød-grønne lys og så videre, slik at trafikken flyter mest mulig optimalt. Skjer det en hendelse, et trafikkuhell, så vil også algoritmen bidra til å rirute trafikken der det blir minst ulemper for bilistene og kollektivselskapene. Og vi ser her at det er en positiv spiral her mellom disse teknologiene, fordi AI det trenger drivstoff, og det er jo data, og IoT er jo sentralt i å overføre data fra sensorer til algoritmen. Det trenger også prosesseringskraft, og da er jo skyen genial for det formålet. Men så ser vi også at AI muliggjør nye use cases, ting som kanskje var for komplekst tidligere, eller for dyrt tidligere å implementere. Nye use cases blir nå mulig. Så det virker jo da positivt på bruken av IoT og cloud. Og hvis man legger til her at vi har en positiv katalysator i generativ AI, sånn som ChatGPT er et eksempel på, og også at flere bedrifter kommer med AI-rammeverk, på summen av dette gjør at du trenger ikke 3 doktorgradsstipendiater innenfor kunstig intelligens for å ta det i bruk, så akselererer det denne positive spiralen. Det er mye spennende som skjer, og oppi det hele så er det viktig å tenke sikkerhet. Man har alltid tenkt sikkerhet i IoT, og kundene våre tenker ofte sikkerhet, men vi ser at trusselbildet øker nå. Det er flere og flere typer aktører med både motivasjon, dessverre, og betydelige kapabiliteter. Og i en helhetlig løsning så er viktigheten av IoT, den øker jo, og den har ganske mange angrepsflater. Det er tusenvis, hundretusenvis av enheter for enkelte kunder, og det er flere elementer i en IoT-verdikjede som jeg viste i sted. Så alle leddene må være sikre i IoT-delen av løsningen for at totalløsningen og produktet og tjenesten til kunden skal være sikre. Så oppfordringen er å involvere eller tenke på IoT-biten også i totalsikkerheten. Da. Så bruk gjerne egnet rammeverk. Jeg slår et slag for NSM sine retningslinjer for IKT-sikkerhet. Men summa summarum så handler det ofte om å sikre tilkoblede enheter. Pass på at de har unike brukernavn, passord, ikke ha på noen interfaces som ikke skal brukes. Pass på at man ikke kan bare nappe ut SIM-kortet og bruke det for andre formål. Sikre selve nettverksløsningen, jeg kommer litt tilbake til det. Og også sikre data, både i skyen, men også på IoT-enhetene. Det er mange måter å gjøre det på. I mobilbransjen har vi nå IoT Safe, som er et initiativ hvor sikkerhetssertifikatene kan komme som en del av SIM-kortet, som kan gjøre det enklere for kundene å kryptere data på
på device og i transit. Innovasjon skjer i høy grad også på SIM-kortet. Alle kjenner jo SIM-kort fra når de har skiftet mobiloperatør, i hvert fall i gamle dager. Og det er jo da det identitetselementet som gir sikker tilgang til mobilnett globalt, samt tilgang til riktig tjeneste. Det er mange viktige parametre her. Det er plassforbruk, strømforbruk, det er levetiden til SIM-kortet, skal det stå i 15 år for eksempel, og hvordan det inngår i produksjonsprosessen. Vi har ulike typer SIM. Vi har tradisjonelle SIM, eller UICC, typisk plast-SIM. Vi har MFF2, som er loddbare SIM, som passer veldig bra i industrielle prosesser. Slipper et menneske til å dytte inn hver SIM-kort til hver enhet. Vi har også en funksjonalitet som vi har vært pioner for i mange år. Det er overskrivbare SIM, at du kan endre alle egenskapene til SIM-et over the air, som kan være gunstig i flere tilfeller. Og vi ser også nå at integrerte SIM kommer. Så vi har lansert iSIM, hvor SIM-et ikke er en fysisk enhet, men opptar kun et bittelite område på en chipset som du uansett må ha i produktet ditt. Og uavhengig av formfaktor og type SIM, så følger alle disse SIM-typene GSM-standarder, globale standarder, for sikkerhet og kompatibilitet mellom nett og enheter. Så det er ikke lenger bare et SIM. Vi bruker avansert funksjonalitet i SIM-et for å sikre at kunden får optimal dekning, for eksempel når de roamer rundt i verden. Det kan være forskjellige avtaler som gir forskjellige tilganger, og vi har kapabiliteter til å optimalisere dette. Vi er inne om at vi må sikre dataen fra enheten til skyen, og da bransjen og vi i Com4 tilbyr flere løsninger. Det første er jo en direkte linje til skyen, for skyen er jo implementert på datasenteret i økende grad i Norge, men også på knutepunkter i Europa og rundt om i verden. Vi kan tilby direkte linjer hvor du får dedikert kapasitet og kvalitet, og du vet akkurat hvilken rute dataen følger. Og man kan også ha såkalt VPN, virtuelle private nett, som sikrer at dataen ikke blander seg med annen internettrafikk og er kryptert ende til ende. I disse systemene kan man også kontrollere dataflyten, for eksempel forhindre at mobile enheter kan snakke med hverandre av sikkerhetshensyn, tvinge de alle til å gå innom skyen skal de kommunisere hverandre. Dette kan for eksempel hindre spredning av virus. Så hvis man har et idé til prosjekt som involverer IoT, hvordan skal man lykkes? Vi erfarer at kundene våre har ofte veldig stor kompetanse på sin egen bransje. De har flinke prosjektledere, de har en god business case, de har flinke IT-folk og utviklere, men ofte har de ikke noen eksperter på mobilkommunikasjon. Det er jo et ganske spesialisert tema. Så det er en del valg man må ta stilling til, og vi anbefaler å snakke med en ekspert, rådgiver tidlig i prosjektet. Eksempel på den type valg man må gjøre er mobilteknologi, et veldig fundamentalt valg. Skal IoT-enheten og chipsettet modemet støtte 2G, 3G, 4G eller 5G? Disse har ulike egenskaper. For eksempel, dekningen kan være veldig, veldig bra på, den har tradisjonelt vært bra på 2G og 3G, men ser nå at den begynner å fases ut, mens 4G har veldig god dekning. I noen land så har de faset ut 2G, så hvis du kommer deg med 2G-modem, så får du rett og slett ikke dekning. Så da må du ha gjort et riktig designvalg fra starten. Det er også forskjell på datarater, båndbreddekrav, skal du ha hundrevis av megabit, eller holder du med en sporadisk bit nå da? Og det er også krav til forsinkelse og hvordan data flyter i land og mellom land, som disse teknologiene kan være med på å styre. Vi har også spesialiserte IoT-teknologier, LPWA, Low Power Wide Area, som er optimalisert for ekstra bra dekning, inntrengning av signaler og også lavt energiforbruk, som passer hvis du ikke har tilgang til strøm, men bare noen batterier som du gjerne vil skal vare veldig lenge. Så LTM, LTE-KTM-en og NB-IoT er to eksempler på sånne teknologier, og de kan anvendes i forskjellige use cases. Noen eksempler er listet opp på denne folien. Så det var ett valg, men det er ganske mange valg man må gjøre. Det er et puslespill. Så understreker det at det er mye billigere å gjøre et riktig valg fra starten
enn å prøve å korrigere dette når man kanskje har rullet ut tusenvis av enheter i felten. Så vår oppfordring å bruke en rådgiver som kan hjelpe til med IoT-biten av prosjektet ditt. Det tar oss til konklusjonen. Vi har sett at IoT-konnektivitet binder maskiner og systemer sammen. Det er et viktig løsningselement i mange bransjer. Vi ser at det innovasjon på mange IoT-områder. Vi ser at AI med sky og IoT en positiv spiral som skaper kjempestore muligheter, både for samfunnet og bedriftene som vi jobber sammen med. Det nå mange muligheter til å lage innovative løsninger hvis man kjenner alle elementene og gjør de riktige valgene. Man kan bli entusiastisk og tenke go, men tenk sikkerhet fra starten. Det ikke noe du klatter på etterpå. Og vi kan være med å hjelpe til hvis du har et prosjekt som involverer IoT. Tenk i hvert fall på IoT-biten før du starter. Så vil du dykke i noe av det her, så kan man også se på en guide som vi har på våre nettsider, og man kan ta kontakt med meg eller Konfire ved hjelp av disse kanalene som er listet her. Mange takk skal du ha. Det blir jo litt grann, den teknikken kan innimellom være vanskelig, selv for oss i den tetteste bransjen. Men vi har tid til et par spørsmål. Man sier jo at AI, kunstig intelligens, vil revolusjonere mange bransjer og selskaper. Hvordan ser dere, får dere bruk av dette fremover? I bransjen så er det, i ulike vertikaler er det forskjellige måter å bruke det på. Hvis spørsmålet går på hvordan vi bruker det, så har vi nå litt sånn ad hoc opportunistisk bruk, forskjellige deler av selskapet, hvor man eksperimenterer med de nye verktøyene som nå kommer. For eksempel CRM-systemer, kundesupport, programmerings-co-pilots. Så vi i den utforskningsfasen og begynner å ta det bruk, where it makes sense, som vi sier. Og vi jobber også nå strukturert med hvordan vi for eksempel kan videreutvikle støttesystemene våre. Vi har jo støttesystemer som forenkler driften av nettet, og for eksempel bruke AI til å se etter abnormaliteter, altså anomaly detection, som gjør at våre ingeniører kan bruke mer tid på å utvikle nye løsninger og få mer hjelp av AI for å indikere nå er det noe feil da. Dere er jo mye ute i felt og snakker med, har direkte dialog med norske bedrifter og norske virksomheter, norsk næringsliv. Vi så også fra omstillingsbarometret litt spørsmål om hvor flinke vi er til å være fremme i skoen. Opplever dere at mange snakker om generativ kunstig intelligens, men opplever dere at norske bedrifter er interessert og i ferd med å ta i bruk disse teknologiene ute også? I høyeste grad, interessen, den har vel, vi ser vel det samme som alle andre i tech-bransjen og samfunnet. Interessen for kunstig intelligens har eksplodert med generativ AI, og terskelen lavere. Så jeg vil si et stort flertall av våre kunder har allerede gjort det, sånn som Remora Robotics et eksempel på, eller prøve å finne ut hvordan de skal gjøre det best mulig. Hva med bærekraftelementet? Altså, hvis man har mange sensorer, så får man jo mulighet til å styre veldig mye. Jobber dere med det? Og det har også kommet et spørsmål her om dere har noen samarbeidspartnere, konkrete prosjekter innenfor fornybar område, for eksempel havvind og slik ting. Vi jobber jo med bærekraft, både internt, prøver å være så bærekraftig vi klarer selv ved våre anskaffelser og hvordan vi driver nettet. Men vi tror jo veldig sterkt at IoT i seg selv er veldig bærekraftig. Du optimaliserer, forbedrer det du måler, heter det jo. Og disse sensorene tror vi er helt fundamentale for å kunne forbedre få fram bærekraftige løsninger, overvåke tilstanden til kloden vår, og så videre. Og IoT-tjenestene inngår jo også i en del bærekraftige løsninger, for eksempel optimalisering av strømnett, kollektivtrafikk, og så videre.
Akkurat havvind, det har jeg ikke så god input på nå, men send oss et spørsmål, så kan jeg snakke med noen kollegaer som har bedre kjennskap til akkurat det. Takk skal du ha, Martin. Da skal du få tre av scenen, og vi skal gå videre i programmet. En av de viktigste driverne i teknologiutviklingen er jo de virkelig store miljøene. Og et av de absolutt aller største er Microsoft, som har alt fra kontorstørte verktøy til en komplett teknologistack i skyen. Og mens ChatGPT enda var ung og drev å imponerte oss, så kjøpte like godt Microsoft selskapet bak OpenAI. Og de satser nå store ressurser på å berike hele produktlinjen og hele plattformene med kunstig intelligens. Kevin Bellinger works as a director of product management in Microsoft, and he is going to help us understand the direction and the speed of the development as seen with the perspective and the glasses of a hyperscaler. So, Kevin, take it away. Thank you. Hello, everybody. Sorry for the English. I'm much more understandable when I speak English than when I speak Norwegian. As we just heard, I'm Kevin Bellinger, Director of Product Management. So one of the things that not a lot of people know is Microsoft actually has a very large research and development organization here in Norway with sites in Tromsø, Trondheim, and here in Oslo. We're approximately 400, 500 people now in Norway and alongside our colleagues in the customer and partner solutions area that a lot of you probably interact with in your partner activities. So a little bit about me and what I do. So I've been at Microsoft for 10 or 15 years now, and very focused on people and the way that they appear and are used within all Microsoft products. And that has sort of really put us into a great position when it comes to thinking about the impact of AI across the entire productivity stack, or M365. So what you see here is one of the responses that I received from M365 Copilot, which was officially branded and announced earlier this week. And you see sort of the power, the early power of this, where it's able to take information from inside the organization and sort of give me an answer and contextualize who this person is, in this case me, and then also look out to the internet and external areas as well to try and create a much richer representation of who this person is. Some of the work I do it doesn't sound very exciting based on these summaries, but it is a pretty good representation of what I actually do day to day. So one of the things that we really think about when we're looking at how we infuse our products with artificial intelligence and how we sort of use some of the technology that's available with generative AI, we sort of put it into three different buckets. You know, there's sort of the what I'll call steroids, which is sort of the undesirable functionality, but it's very useful and gives you that temporary boost. So you could think about this as... It's always me. Nope, just no. All right, let's start that again. Hopefully you can hear me. I'll try and stand still as well. When we think about these features, you know, they're what we call steroids, you know, sort of this temporary boost where it helps you accomplish a task, but it doesn't necessarily make you better at that task. But you know, this is busy work that you might do, needing to read a document and get a quick summary, for example. And then there's sneakers, and these also sort of give you that boost, and there isn't really a long-term effect on you as a person, but there isn't really a de-skilling effect either. You're not sort of better or worse off by having used them.
know, some examples of this could be the PowerPoint Designer feature, for example, you know, which is an amazing feature. It helps you create great-looking slides in a very short period of time, but it doesn't make you better at creating PowerPoints the next time that you go and use that, you know, go and use that product. And then there's sort of the coaching aspect and capabilities, where really you're coming out of it better at what you're doing, and there's sort of these self-sustaining benefits that benefit you the next time you go and do that task. So that could actually be something like the PowerPoint coach, where you practice, you rehearse, and how you talk to a set of slides, and then what happens is the next time you go to do a presentation, a lot of that muscle memory that you've got from having gone through the repetition sticks with you, and it's long lasting. Another great example could be when you've been in a meeting and you've joined 15 or 20 minutes late, and you're able to catch up very quickly and pick up the context, and being able to digest and synthesize that information very quickly, and then, you know, contribute to the meeting or the conversation that's occurring is really another great example of where it helps you get that benefit, and it also means that you're able to contribute much more effectively and sort of leading to that long-term benefit. So another thing that we really think about, and you might have picked it up in some of the way that I described the steroids and the sneakers and the coach, is sort of the notion of who a person is and how they interact with their digital world. And this has really interesting implications when you think about the convergence of the digital and the physical world as well. Right? 'Cause people at their heart really are a function of their traits and their environment, right? And really what I mean by that is, you know, and when I think about traits, there are things about me that are, you know, very factual. There are things I like, things I don't like. There are things that you could infer about me. There are things that only I or a few people very close to me know. They all have a temporal dimension. There are things that are in the past. There are things that are occurring right now. There are things that will occur in the future. And of course, there's that relational aspect as well. You know, are these explicit things? Is it inferred? Is it my perception? And really the interesting, where it gets really interesting when you think about the notion of a person is sort of the impact of an environment on who that person is and how they're interacting at this particular time. So for me, standing here talking to you, I'm experiencing this environment much differently than you are. You know, there's maybe nerves, there's sort of information that I'm trying to get across, there's word choices, whereas you're sitting in front of your computer or your mobile phone, you're listening, you're trying to understand what I'm saying. So the fundamental difference that we have in our environment also impacts how we perceive that environment. And that's especially important when you think about the way that we can use technology and use the IoT devices to create an environment that is most productive for a user. So here's maybe a great practical example of this, right? So if we think about just sort of the raw signals coming from these IoT devices that, you know, we heard so much about in the first couple of presentations, right? Right? The ability for us to take and apply context to the data that's coming from those IoT devices really allows us to change that know-nothing signal stream that's coming in into something that's useful and organized and structured, you know, making it information that we're able to use to then do something with. And this is a really great example of where artificial intelligence can just be used for pure synthesization of data and really trying to understand and use something that can then have meaning applied to it. And then, you know, that meaning really transforms it into something that's contextual and creates knowledge that can then be used by an employee, used by a person that is, you know, happens to be using a product or happens to be in a new location. And then with that knowledge, we apply insight, and that really allows us to create wisdom. And I think applying wisdom and purpose gives us the ability to make decisions based on that. So looking at the, again, the steroid and sneakers and
coach model, you know, really the steroids and the sneakers are sort of down in those lower couple of layers. And where the features, where the applications of AI really becomes interesting is when you move more into the coach like aspect of the model, where we're starting to talk about knowledge and wisdom being transformed into decisions. So smart cities are a, sort of a really good example of this. You know, it's sort of a term that's been around for many years. And the way to sort of think about this is, you know, we've got all of the basics in place. A lot of municipalities have been looking at ways to really improve their understanding of how the city is being used. And a very key component of this becomes smart buildings. So some examples from Microsoft, where our facilities people have spent probably hundreds of millions of dollars over the last X years really trying to make the use of our campuses around the world more efficient. And so what you see here on the screen is one of our digital solutions where we're able to see which meeting rooms are free, which ones are, which focus rooms are occupied, the exits, and the ability to navigate the campus digitally using a set of physical sensors is really something that has made lives easier for a lot of people. But it's not really using artificial intelligence to its full potential. And one of the things that the facilities team has been really interested in is sort of the notion of sustainability and how can we also use this knowledge of how our buildings are being used to ensure that we're also making progress on our 2030 mission to be carbon neutral. And if you think about this from a city or a large city perspective as well, you know, it's sort of moving from being a smart city to a cognitive city. It's sort of the same problem, just at a much more massive scale. Like the way that cities are used in the evening is completely different to how they're used in the afternoon, to how they're used in the morning, and the challenges are different based on the time of day. It's based on the audience and the people that are there. It's based on the usage of the buildings and the spaces that happen to be within within those cities as well. So here's a really great example from Microsoft Israel. What our facilities people did is they spent an inordinate amount of time looking at the data, understanding who was coming in, understanding when they were coming into the buildings, what they were doing in the buildings, how the teams were working, using sensors sort of placed around. So what you see in the top left-hand corner there is a combined children and workspace where people with young children or, you know, that had a day off school or something like that could be placed into the work area alongside their parents who are, you know, on a meeting or doing whatever focus work that they happen to do. In the bottom left-hand side there, you see, it's kind of hard to see in these pictures, but all of those desks have wheels on them and cables that are up to 3 meters long. And that allows for, you know, what looks like a very ordinary office space to be redesigned and moved and remodeled to suit the needs of whatever team happens to be using it on that day. So if they wanted to move all of those desks out of the way to create more space for the whiteboard, they wanted to face each other or face away from each other and have a space in the middle where they can turn and collaborate, all of that becomes very quickly possible. And then the breakout room in the top right-hand corner and the meeting spaces really optimized for the purposes that the purpose of the event that happens to be occurring. So the movable walls, the very light filled spaces and casual environment of the top right-hand corner there. Now, all of these decisions were made using AI applied to the data from the sensors and the signals that we had from, you know, our old buildings. And it just gives one example of how it can be applied to urban problems. When you think about the
the way that your business can apply AI to other problems or problems that you have within your organization, it really pays to think not only about sort of the very obvious problems like synthesizing a document or creating a much more professional response to a customer or optimizing a CRM system, but thinking very deeply about how AI can be applied to every process within your organization, how it can be applied to improving your product as well. So that sort of gives you the opportunity to rethink everything about your organization, right from the manual processes that you do today out until the very complex tasks that might only be possible to complete by a human right now. Thank you. I'm very early today. I'm actually not sure how much time we lost on the... That's fine, Kevin. Very interesting. But should everyone now be thinking about how AI could improve and make businesses more effective? Yeah, absolutely. I think personally, my opinion is absolutely. The opportunity that it affords to, even from the point of view of just having a sparring partner, like you and I having a conversation now, you being able to talk to a model, have it respond, and then challenge you on your thinking is a great example of how you can improve processes. There is a sub area of generative AI now where it's sort of text to software and role impersonation, where you can instruct a model to act as a CEO or act as a CFO or chief product officer and have them reply in that tone as well. So for me, as somebody that works in product management, I could talk to a model as if they were a chief technology officer. And that becomes really powerful in the early ideation phase and how you go about thinking about improving processes and improving the implementation. A great example could be like a city with cameras where today you might go and order 50 cameras because that's what you think you need. Whereas you could then analyze that data and ask it to forecast what capacity you might need in the next 2 or 3 years based on the data that it sees, and then have a conversation. So you're really able to start turning data into knowledge through that process of having a conversation. But that's people talking with the artificial mm-hmm. intelligence. When you start to hook up devices and things, and what should companies be thinking about when they are in the process of doing that? Because that's another field than people interacting with the artificial intelligence. Yeah, it's a super interesting question. But we're really early in the journey, in my opinion. I think the next big wave that we're going to see is going from a person talking to a model, as you say, to a model where a device can send a signal and the model sends a response back that without the need for human intervention and allow it to accomplish tasks. Of course, we need to be very careful when we think about that. Sort of the safeguards need to be built into models and processes as well. But there's no reason why we don't start very simple and automate tasks that are today really only intervening because of the need for human control to the point where it can be very assistive and the signal coming from a device leads to a workflow being triggered, for example. So I think that's the next wave. And sort of some of the content that we heard this morning was a really good example of where businesses can be starting to think about this in terms of their entire workflow and finding ways to implement these very simple processes at first and then look for ways to more deeply integrate into their organization. Mm-hmm. And you mentioned you have development facilities in several places in Norway. We heard earlier today that the innovation speed and for Norwegian companies needs to be improved. But
you say we're at an early stage. Is this a good time, a good opportunity for companies really to create, a, carve out a position in this field? Yeah, I think absolutely. The notion that you need to wait and see the long-term winners, I think, is sort of going to lead to you falling behind, basically. And you know, one of the things that we've seen sort of throughout our partner ecosystem, you know, and even when you read the news, when you look on Twitter or X, as it's called now, you sort of see some of the really interesting demonstrations that are coming up of the application of these technologies. And you know, outside of work, I'm an angel investor, and I personally wouldn't invest in a company where the founders are not thinking about how they can use artificial intelligence to improve the speed of their innovation or the quality of their product or the offering to their customers. We are about the end of this, so thank you, Kevin, for taking part. Jeg går jeg tilbake til norsk og sier takk til alle som har fulgt med også. Jeg håper dette har vært interessant. Det er et område og et teknologier involvert her som representerer store muligheter og som det kan være svært nyttig å følge med på og koble seg opp på, også for norske bedrifter. Hvis det er noen som har spørsmål til foredragsholderne, så er jeg sikker på at dere finner kontaktinformasjon til dem på nett. Jeg håper dette har vært bra. Vi ses forhåpentligvis igjen snart. Det er mange spennende arrangementer Computerworld har videre utover høsten. Gå inn på cv.no/event og se der. Så håper jeg vi ses igjen snart. Takk for at dere var med. På gjensyn.